Yeah.
og så følte jeg meg. Og første gang vi gjorde høyhuskonsert, så var det Beatles vi gjorde her. For det var så vilt som alt det her. Dette teltet shit. Det kjempe scary det vi sa, liksom? Ja, det er det. Ja, og siden det en så fin dag ute i dag, sant? Så skal vi jo selvfølgelig ta Beautiful Day av YouTube. Jeg har hørt med Blå Rava når vi synger. Jeg er dritbra, men jeg bare synger. Jeg synger kjempebra. Ja, vi glad.